Ja, Iggy BR klar for comeback i regi Lars Magne Søvik. Hvor lenge har du hatt hesten? Nei, det nærmer seg vel tre måneder nå, ja. Ja. Hvor godt har han trent, og hvor mye har han trent? Han har trent veldig bra. Han var i fin forfatning når jeg fikk han fra rehabiliteringen, og så han har trent på nå og gått en del banejobb på Jarlsberg også med. Så jeg føler at han er klar for dyst nå. Du har hatt mange gode hester. Hvilken type hest er dette? Ja, det er en kraftfull hest som har først og fremst styrken, vil jeg tro. Men det er en god hest. Du sitter bak. Jeg hadde ikke kjørt mange turer før jeg skjønte at dette her absolutt er noe ekstra. Hvor tøft har du testet han sånn fartsmessig? Ja, jeg liker ikke å gå ut med tider og sånn, men han har gått fort. Hvor legger du lista med han første gangen ut nå, Lars Magne? Nei, altså, jeg føler at hesten er klar for å gjøre en god prestasjon, og så får vi jo, han har vært lenge borte, så vi får jo se litt. For mange andre, er han en stor outsider nå første gangen, men jeg regner med han skal være med og slåss langt fremme, selv om han møter et par formsterke hester der. Hvor fornøyd er du med startsporet, spor 9? Ja, det synes jeg var veldig bra første gangen ut, så det er vi fornøyd med. Sånn utstyrsmessig, vet du hva han kommer til å gå med da, kontra hva han har gått med tidligere? Nei, det kommer han på banen. Jeg vil se han banen litt. Jeg håpet jeg skulle få kjøre skolås rundt om, men det kan jo bli vanskelig på denne årstiden. Men så kommer han ut i jenkavogn og et åpent ulag uten kjekk og sånn. Han har vel for så vidt gått med det før også. Brave Style, han kommer ut i V86, første avdeling, og møter ikke ID Force to Victory i det løpet som han jo skulle møte når den er strøket. Hva endrer det med din holdning til din optimisme? Nei, det er klart vi normalt sett så kommer vi en plassering lenger frem når den er borte, men han er Breivstad, en jevn og flink hest som gjør sitt beste hver gang og blir tatt litt bort sist, så det løpet må bare glemme. Han ser ut som er litt vond å vinne med, han har ikke vunnet enda, men han dukker opp blant de tre, det har jeg stor tro på. Jeg blir vel litt overrasket hvis han går helt til topps. Hva tror du skjer fra start? Nei, det blir nok å kjøre. Han er jo sånn hyggelig fra start, så han må jo være med litt fra start, men det får jo videre ta seg av, veldigvis. Du har vært med på veldig mye stort i transporten. Veldig, veldig mye stort, Lars Magne. Det som skjedde på lørdag, som skjedde på Solvala, hvordan var det for pappahjertet til Lars Magne Søvik? Nei, det er klart, det er stort for en pappa, som du sier, og veldig fin reklame for Preben. Å vinne V75-finale i Sverige, det er stort. Det er stort.